President, forslaget vi behandler i dag innebærer å endre reglene slik at betalingsplikten for merverdiavgift utsettes til det omtviste kravet er avgjort. For et halvt år siden ba Stortinget regjeringen om å vurdere en slik regelendring. Regjeringen hadde påbegynt vurderingen da representantene fremmet sitt forslag. Jeg understreker at forskriftsendringen fra 1. januar i år, som var en direkte oppfølging av tidligere anmodningsvedtak, har løst en del av problemet ved å skjerme entreprenørene fra merverdiavgiftsmessig likviditetsbelastning underveis i prosjektet. Det er flere grunner til at jeg er skeptisk til forslaget i innstillingen. Merverdiavgiften er en forbruksskatt. Det bør derfor være en viss nærhet i tid mellom det tidspunktet leveransen blir tilgjengelig for bruk og avgiftens inntreden. Utgangspunktet er at avgiftsplikten inntrer ved levering. Forslaget bryter med dette grunnleggende utgangspunktet og åpner for at merverdiavgiften innbetales først lenge etter at leveransen er tatt i bruk. Det vil være et systembrudd Norge synes å være alene om. Det gir økt kreditrisiko og provenytap. Merverdiavgiftsreglene skal være enkle å forstå og praktisere. Det er viktig med et håndterbart, etterprøvbart beskatningstidspunkt. Forslaget skaper nye avgrensningsproblemer. Det vil gi kontrollutfordringer og åpne for uønskede tilpasninger, særlig der entreprenørene og oppdragsgivere er nærstående parter. En særregel for bygge- og anleggsbransjen vil kunne skape uønskede vridninger og forskjellsbehandling og press på andre bransjer om tilsvarende endring. En regelendring som bare gjelder for bygge- og anleggsarbeid vil også kunne gi ulik behandling av de ulike leverandørene til ett og samme byggeprosjekt. Representantforslaget reiser også statsstøtterettslige problemstillinger. Det tilsier at en eventuell regelendring må avklares med ESA. Oppsummert har denne saken flere utfordrende sider som må utredes grundig. Det arbeidet er vi som sagt allerede i gang med, og jeg vil komme tilbake til Stortinget på egnet måte. Da åpnes det opp for et replikkordskifte, og første replikant er Sigbjørn Gjelsvik. President, det her er ikke noe ny sak. Det her har vært en sak som en samlet bransje har vært opptatt av over tid. Og det som undrer meg litt etter å ha hørt statsråden sitt innlegg er hva som har skjedd i regjering underveis her. Altså i januar i fjor så var statsminister Erna Solberg på Arctic Entrepreneur. Så vidt jeg vet så var også finansministeren til stede der. Og på byggfakta.no så har han altså oppsummert statsministeren sin deltagelse på følgende måte. Til applaus fra salen kom statsministeren med tydelig løfte på at hun ønsker at det skal bli slutt på innbetaling av merverdiavgift på tjenester som oppdragsgiver drøyer med å betale, president. Og følt opp i en podcast i etterkant. Har regjeringen endret syn på det her, men enda viktigere enn det, vil regjeringen nå raskt sørge for oppfølging av Stortingets vedtak og sørge for nødvendige endringer som følger det, president? Statsråd Sanner? Ja, president, regjeringen fulgte opp det blant annet statsministeren uttalte i et budsjettforlik med Fremskrittspartiet, og så har det vært ønsket å se på ytterligere forbedringer. Og det arbeidet er vi allerede godt i gang med, men president, det er slik når man sitter i regjering at man har ansvar for å utrede en sak skikkelig. Jeg har i mitt innlegg her og i brev til komiteen pekt på noen utfordringer. Jeg ser at Senterpartiet utelukkende ser den ene siden av den saken, men som ansvarlig statsråd har jeg ansvar for å belyse denne saken skikkelig. Også se på hvilke vridningseffekter dette vil kunne få, og hvilke konsekvenser vil kunne få for andre bransjer. Jeg synes det er uheldig hvis det er slik at ulike leverandører i samme prosjekt har ulike regler på dette feltet. Så skikkelig utredning, president, det må vi ha. Gjelsvik. President, det spørsmålet her har vært utredet over tid.
Og det som var tema da statsministeren var på Arctic Entrepreneur i fjor, var altså ikke det som regjeringen har i inneværende års budsjett i samarbeid med FRP, nemlig at den utsetter så lenge inntil prosjektet er ferdigstilt. Det sier jo en samlet bransje ikke tilstrekkelig. Det er jo nettopp de lange tvistene som pågår i rettssystemet over år, som gjør at det er stor likviditetsmessig utfordring, spesielt for små og mellomstore bedrifter. Nettopp noe av det som statsministeren også påpekte når hun svarte opp i podcast i etterkant. Hvorfor har regjeringen snudd trill rundt i det spørsmålet her i løpet av et år, president? Statsråd Sanner. Ja, president, jeg er helt uenig i den påstanden. Det er mulig at Senterpartiet ser på seg selv som en postkasse for alle forslag fra ulike bransjeorganisasjoner, men sånn kan ikke en regjering opptre. Jeg er enig i at det er utfordringer for mange innenfor bygg- og anleggssektoren. Derfor har vi foretatt forbedringer i et samarbeid med Fremskrittspartiet. Derfor har vi startet videre utredning av denne saken. Men det er slik at jeg er ansvarlig for at saken blir tilstrekkelig belyst. Det mener jeg at den ikke er foreløpig. Og derfor så har vi behov for å se på ulike sider av denne saken før vi kommer tilbake til Stortinget på egnet måte. Gjelsvik. Ja, president. Det klare etterlatte inntrykk fra de som var til stede på Arctic Entrepreneur i fjor, var at det her var noe som regjeringen skulle rydde opp i. At det skulle bli slutt på moms på omtvistet krav, nettopp fordi at det er en stor belastning for entreprenørene. Dette er en sak som Finanskomiteen har forholdt seg til i flere runder, som vi har brukt mye tid på, og der et klart flertall i komiteen går inn for at det skal foretas endringer. Men det som jeg i hvert fall ber statsråden om å nå bekrefte, er at statsråden og regjeringen vil nå følge opp det vedtak som Stortinget gjør om at den skal så raskt som mulig komme tilbake med nødvendige forskriftsregelendringer som sørger for at det nettopp blir slutt på for bygg- og anleggsbransjen moms på omtvistet krav, president. Statsråd Sanner. Ja, for det første, president, så har regjeringen foretatt forbedringer som oppfølging, blant annet fra statsministerens tilstedeværelse på den konferansen. Og vi har ønsket den forbedringen som er på plass. Og så er det slik at enhver regjering forholder seg til et flertall i Stortinget. Men en statsråd har ansvar for å belyse saken skikkelig. Det mener jeg at den ikke er for øyeblikket, og jeg tror også at representanten fra Senterpartiet vil være tjent med at alle sider ved denne saken blir belyst på en ordentlig måte, og at man foretar de nødvendige avklaringer også med ESA, hvis det viser seg at dette har en statsstøtterettslig side. Da er neste replikant Hans Andreas Limi. Jeg skal ikke dvele så veldig mye med historien når det gjelder denne problemstillingen, men jeg vil jo i likhet med representanten Gjelsvik også presisere at det er ikke en ny problemstilling. Det er en problemstilling som vi har diskutert i ulike sammenhenger, også her i Stortinget. Og så er det jo det som er det avgjørende nå, det er vi vet at regjeringen må følge opp Stortingets vedtak. Skulle bare mangle, men det som er avgjørende, det er å få vite litt mer konkret når kan Stortinget forvente at disse regelendringene kan gjennomføres. Statsråd Sanner. Ja, president. Jeg er helt enig i at dette er ikke noe ny problemstilling, men det betyr heller ikke at dette er en enkel sak. Og det tror jeg flertallet også bør se seg tjent med å anerkjenne at dette har ulike sider som vi er nødt til å tenke skikkelig godt igjennom, og det må være godt utredet. Så fremgår det jo av dette vedtaket Stortinget skal gjøre at det er senest i forbindelse med statsbudsjettet for 2022. Og jeg forholder meg til de vedtakene som Stortinget gjør, og så skal jeg sørge for at saken blir tilstrekkelig belyst.